Knivskudd i boligområder, knivstikking på åpen gate og ran av Norway Cup-deltagere. Det noen av voldshendelsene som har skjedd i Oslo den siste uka, og noen av de mange sakene den siste tida der tenåringer involvert i grov kriminalitet i hovedstaden. I dag bekrefter også politiet at de som siktet for Tjuvholmens knivstikkinga også siktet for ran på Norway Cup. Og alt dette har ført til at mange ikke lenger føler seg trygge i byen, som du har styrt i snart ett år nå, Eirik Lae Solberg, byrådsleder i Oslo fra Høyre. Hva har dere gjort så langt for å ta tak i dette? Vi har gjort mange ting. Et av de tingene vi har gjort er å ha en kraftig styrking av det forebyggende arbeidet på skoler i levekårsutsatte områder. Vi har sørget for å gi flere barn og unge tilbud om deltids- og sommerjobber. Vi jobber også for å få ungdommer som i kriminalitet ut av kriminaliteten gjennom exit-programmer. Og vi har en egen satsing mot vold, trusler og mobbing på skolen, i skolene. I tillegg til at vi satser på idretten og fritidsaktiviteter. Hvorfor holder ikke det? Nei, dessverre så jo ikke det tilstrekkelig nå. Mye av dette har jo, den styrkingen jeg forteller om nå, jo nettopp iverksatt, så jeg håper jo den skal gi til resultater. Men det klart, vi helt avhengige av et tett og godt samarbeid med regjeringen. Vi avhengige av at statlige myndigheter bevilger nok penger til politiet. For vi må bekjempe årsaken til kriminalitet og jobbe forebyggende, men vi må også bekjempe kriminaliteten. Og politiet må hjelpe oss med begge deler, både det forebyggende arbeidet, men også slå ned på kriminaliteten. Og da det selvfølgelig et stort problem at det blir færre politistillinger i Oslo. Kriminaliteten øker, men det har blitt færre politistillinger. Så hvis vi bare kunne komme tilbake til situasjonen for et år siden, så hadde det vært en betydelig forbedring, for vi har mistet 124 politistillinger fra 1. juni i fjor til 1. juni i år i Oslo. Regjeringen har jo varslet at det kommer tiltak, Sigve Bolstad, du statssekretær i Justis- og beredskapsdepartementet fra Senterpartiet. Ja, hva vil dere gjøre for å få ned kriminaliteten i hovedstaden? Først og fremst vil jeg gi ros til Oslo kommune. Tiltakene som Solberg nevner er gode tiltak. Og tiltak som vi også tror vil virke og virke godt inn. For det handler om å være tett på der ungdommen er, der folk bor, ute i de 15 bydelene på skolen. Altså, ungdommen bruker mye tid på skolen, så dette er gode tiltak. Men nå vil jeg ha noe hjelp fra dere. Hva kan dere bidra med? Ja, det er godt. Altså, dette kan, altså, en etat, en institusjon eller regjering kan ikke løse dette alene. Derfor må man samhandle. Og det jeg hører nå, det gode toner i forhold til den samhandlingsbiten. Altså, det vi kan gjøre, det å lytte til gode råd, politifaglige råd. Vi har lyttet til politiet. Det har vært årtidenes beste reviderte nasjonalbudsjett som ble lagt frem. Mye av de pengene, 1,6 milliarder kroner, går til norsk politi. Det er velfortjent. Det trenger de for å gjøre en ytterligere jobb. Og det vil være med på en del av de tiltakene som Solberg er inne på. Vil være med på å styrke nettopp den forebyggende biten og den tilstedeværende biten. Og tilbakemeldingen som vi får gjennom politidirektoratet er at nå blir norsk politi styrka. Det kommer til å bli ansatt flere, så de tallene som du nevner i forhold til 124, tilbakemeldingen er veldig klar. De kommer til å gå fra rødt til grønt. Det ansettes ganske så mange om dagen, både i Oslo og andre steder. Ja. Så det er, sånn sett ser det positivt ut, men det vi deler bekymringen til byrådslederen. Vi deler bekymringen i forhold til barn, unge, og at den kriminaliteten er så alvorlig som den er. Jeg ble du beroliget av dette, Solberg? Ja, jeg synes det positivt at det ble bevilget mer penger til politiet i forbindelse med revidert budsjett før sommeren. Det bra. Det jeg veldig opptatt av er jo at en stor del av de pengene går dit kriminaliteten størst, og der vi har de største utfordringene. Og det Oslo og andre store byer. Så jeg jo veldig opptatt av at det ikke bare går til at det blir positive tall for landet som helhet, men at det faktisk blir en styrking av politiressursene i Oslo. Det har ikke jeg fått bekreftet foreløpig at kommer til å skje, så hvis statssekretæren her og nå kan bekrefte at det blir flere politistillinger i Oslo, og flere enn vi hadde i 1. juni i fjor, og at vi faktisk får en økning og ikke en nedgang i antall politistillinger sammenlignet for et år siden, så er det veldig bra. Det hadde vært veldig betryggende å få den avklaringen. Ja, Bolstad. Det jeg kan si, de 635 millionene som først kom i februar, de skulle sikre bemanninga lik utgangen av 2023. Så kom det en milliard oppå de 625 som skal sikre at man får en bemanningsvekst. Så har vi blitt beskyldt for mye sånn politisk detaljstyring, og at det er de som har skoen på, altså politidirektoratet og først og fremst politidistriktene og særorganene som kjenner hvor kriminaliteten
slår hardest ut, og det er de som, altså de får pengene. Så vi har bevilget pengene, vi har sørget for langt bedre rammevilkår, så det er de som skal sørge for at de tiltakene treffer der du, Solberg, nå er inne, at de skal treffe optimalt. Så hvordan de da velger å bruke pengene på en optimal god måte, det må du ta direkte med politidirektoratet eller med politimesteren i Oslo for din del. Altså, som sagt, jeg synes det er positivt, men jeg slipper ikke jubelen løs før jeg faktisk ser at det er en økning i antall politistillinger i Oslo, for vi har fått mange løfter tidligere om at det skulle bli fint og flott, og så har det blitt fortsatt nedgangen fortsatt. Men dette er positivt, og jeg håper inderlig at man nå prioriterer Oslo. Det er et forhold til jeg gjerne skulle samarbeide med regjeringen om, og det er at vi trenger også institusjonsplasser for mindreårige kriminelle, de som begår grov og gjentatt kriminalitet, men som er under 15 år, og som derfor ikke skal straffes. Vi trenger at det blir barnevernsinstitusjoner for dem, hvor det faktisk er mulig å gi dem et tilbud så de kommer seg ut av kriminaliteten, men også å låse døra om nødvendig, sånn at de ikke kan komme og gå som de vil. Av hensyn til dem, selvfølgelig av hensyn til andre også, men først og fremst av hensyn til deres eget beste. Det ville vært veldig positivt hvis vi kunne bli enige om at vi trenger en sånn nasjonal institusjon. Fordi i dag har vi ikke det, og det er et stort problem at politiet bare må slippe løs uten at vi har et godt nok tilbud, ungdom som begår grov kriminalitet. Er dette noe dere kan bestemme å prioritere, Bolstad? Altså det vi har gjort, vi har utvidet plassene, utvidet med flere plasser, blant annet opp på Eidsvoll. Så har vi de plassene som er borte i Bergen, så har vi forsterket tilbud på et av fengslene. Så vi har økt antall plasser. Men dette er noe som regjeringen bredt jobber hardt med, Barne- og familiedepartementet, en del andre departement sammen, for å sørge for at vi får til god utvikling der. Men så er det viktig også å presisere at vi prater om barn og unge, vi prater om unge som er ganske så ung. Så det er klart, når du er under 15 år, under den kriminelle lavalderen, så er de forholdsvis ung. Så det er på en måte ikke bare å fengsle og sette inn så unge. Altså forskning som jeg nettopp så på før jeg kom ned hit, altså forskning viser at det er på en måte ikke sunt når du blir såpass ung. Men så deler vi den bekymringen knyttet til, altså når du får drapspersoner ned i 14-årsalderen, så er det et eller annet med samfunnets beste også, og finner den balansegangen der jobber regjeringen hardt med. Solberg, hvordan vet du at det er det rett å gjøre med unge som begår kriminalitet om og om igjen? Altså, politimesteren i Oslo har jo pekt på dette som et virkemiddel de er behov for. Oslo, altså tingretten i Oslo har pekt på dette. Det har vært et bredt sammensatt utvalg en høringsuttalelse med ulik type fagekspertise som sier at vi har behov for denne type plasser. Og jeg er helt enig i at vi skal ikke låse inne unge mennesker og barn uten å følge opp. Virkelig ikke. Men vi trenger for det første å hindre at de kan begå gjentatt kriminalitet. Og for det andre, og viktigst, så må vi sørge for at de ikke går tilbake til kriminalitet. Da må vi ha et godt opplegg, godt faglig opplegg for å få dem ut av kriminaliteten. Men vi er også avhengige av å kunne låse døra sånn at de ikke kan komme og gå som de vil mens vi hjelper dem ut av kriminaliteten. Det er hensyn til barnas beste, men også selvfølgelig av hensyn til ofrene. Jeg er nødt til å sette strek der, men takk skal dere ha, byrådsleder i Oslo, Eirik Lae Solberg, og statssekretær fra Senterpartiet, Sigve Bolstad.